Hei, hei alle sammen. Jeg får veldig ofte spørsmål om hvorfor jeg lager disse videoene. For meg som har undervist norsk i mange år, jeg har undervist i over 12 år, så vet jeg mye om norsk og om norsk språk. Jeg liker å dele kunnskap. Kunnskap er det du vet. Vi har alle forskjellig kunnskap. Jeg har mye kunnskap om norsk, norsk grammatikk, norsk kultur, ja, og så videre. Og jeg synes det er hyggelig å dele det jeg vet, slik at mange kan bli flinkere i norsk. Jeg lærte av min mamma da jeg var liten. Og vi var på biblioteket. Så satt vi på biblioteket, og det var veldig mange bøker der. Og så sa min mamma til meg, kunnskap er lett å bære. Bøkene er tunge. Du vet, en bok veier, jeg vet ikke, 500 gram eller, ja. Men kunnskap, det vi vet, det vi lærer, veier ingenting. En sekk på ryggen veier mange kilo. Hvis vi holder en baby, et barn, kanskje barnet veier 10 kilo. Eller hvis vi flytter, vi bærer noe, det er tungt. Men kunnskap, det vi vet, veier ingenting. Men det er med oss, uansett hvor vi er, uansett hvor vi bor, så er kunnskapen vår med oss. Og derfor så synes jeg det er hyggelig å dele min kunnskap med dere. Dere ser på videoene. Dere lærer kanskje noe nytt, håper jeg. Og dere tar det med dere. Ikke i sekken, men i hodet. Det blir en del av den kunnskapen dere har. Jeg har noen ord jeg tenker om kunnskap. Kunnskap veier ingenting. Veie, vekt, gram, kilo. Kunnskap veier ingenting. Du kan ta den med deg. Du kan reise på fly, du kan reise på båt, tog. Den er med deg. Kunnskapen er med deg. Kunnskapen er gratis. Og da tenker jeg på hvis du går på biblioteket, låner bøker. Det er gratis. I Norge. Vi kan lese ting, vi kan få ny informasjon. Det er gratis. Det koster ingenting. Du kan se på mine videoer også. Kunnskap løfter oss opp. Løfte. Kunnskap, informasjon, løfter oss opp. Slik at vi vet mer. Vi blir bedre. Vi blir flinkere. Og den siste, kunnskap er nøkkelen til suksess. Skriver suksess, sier suksess. Kunnskap er nøkkelen i døra. Men det er nøkkelen til suksess. Og det å ha kunnskap om norsk og norsk språk, å kunne snakke norsk, skrive norsk, og så videre, det er nøkkelen til suksess i Norge, tenker jeg. Og derfor synes jeg det er fint å dele med dere det som jeg kan, det som jeg vet. Fordi kunnskap er ment for å deles, tenker jeg, som lærer. Dessuten er kunnskap lett å bære. Det er lett for meg å lære bort noe til dere, og lett for dere å bære og ha det dere lærer. Så derfor, det er det jeg tenker. Jeg ville bare si det, så nå vet dere hvorfor jeg gjør det. Ok, takk for at du så på videoen min. Ha det godt!